Velkommen til nok en video i serien om mine kniver. I dag skal jeg prate om kniven her, som heter fjellkniven F1X L-Max. F1X det er den siste varianten av fjellknivens klassiker F1, som opprinnelig ble laget som en overlevelseskniv for piloter i svenske flyvåpenet tilbake i 95. I motsetning til originalen så har denne her avtagbare sideplater. Og skaftet dekker heller ikke hele stålet. Vi ser at vi ser stålet rundt hele. Så sideplaten er altså bare på siden. Platene er i det stoffet som fjellkniven kaller for termorønn. Samme type plast som du bruker i blant annet F1 og andre kniver. Kniven her finnes også i en svart versjon med tungstein karbid belegg på stålet. Plastlinja som følger med, det er taktiske slaget. Det har en ekstra sånn sikkerhetsanordning her med en fjær. Slik at når jeg putter kniven inn, så nå sitter den her, men du hører kanskje at det rister litt. Klemmer den på plass, så sitter den låst, det er ikke noe risting lenger. Da kan den også trygt oppbevares opp ned. Det er sikkert veldig kjekt hvis du er pilot, men generelt vil jeg si at den slir her ikke vinner noe som helst skjønnhetspris. Fjellkniven anbefaler en alternativ lærslire til kniven, så jeg bestilte den sammen med kniven, og kommer til å bruke den i tida fremover i stedet. Ja, en fiffig detalj ved denne Sytex-slira, som det heter, er at du kan skifte ut, eller at fjellkniven selger sånne tautamper til å feste her som alternativ til den svarte som følger med. Men du kan også selvfølgelig bruke vanlig paracord i en passelig tampelengde og sette inn for å få den litt mer personlig da. Som sagt så har den her da en eksponert tang, og i teorien så er det bedre egnet i varmere klima. Men jeg tipper de fleste som bruker den kniven her på vinterstid bruker hansker eller votter eller uansett, så da betyr ikke det så veldig mye. Nettkjæringen her, den gir veldig god friksjon, så den er veldig, veldig nyttig, synes jeg. Platun i håndtaket er festet med torkskruer. Det betyr at du kan sikkert lage dine egne plater om du føler for det, i motsetning til de andre F1-variantene der håndtaket er støpt på. Du kan også kjøpe nye sånne plater om det her skulle bli ødelagt. Den lærslira som jeg har kjøpt heter SK1EL. Det passer til flere modeller fra fjellkniven, og er vel den som leveres med modellene Jarl og Embla som standard. Kniven sitter djupt og trygt, og det er solid håndverk som nok tåler mange års bruk. Det er blant annet 2 lag med lær imellom her, for å få rette tjukkelsen på slira. Beltefestet i hengsla, altså en såkalt dangler, eller danglermodell. Så den hekter heller ikke så lett opp i ting, så ville gjort hvis den stakk rett ut. Og i motsetning til denne sytelslira, så er den her da så å si lydløs i bruk. Det er noe som er spesielt viktig om man skal bruke til jakt. Slira har ikke dreneringshull under her, så er det nok lurt å ta kniven ut av slira etter en våtdag. Det som er spesielt med den kniven her, det er stålet. En annen variant av F1 som heter F1 Pro leveres også i L-Max. L-Max er et såkalt superstål fra den svenske stålprodusenten Uddeholm. Det er pulverstål som er en slags mellomting mellom karbonstål og rustfri stål med god slitstyrke. Det skal ikke ruste så lett, det som passer seigt og hardt. Så dette stålet her skal tåle hard bruk, rett og slett. Enkelte av de andre stålene som fjellkniven bruker har ro på seg for å kanskje være litt sprø, men dette skal altså tåle, eller være litt bedre da, på det. Bladet er konveks, som på en øks, og med et tjukt blad på 5 mm som her, så er det en drøm til å kløyve med. Men
Og det overraskes lett også å lage opptreningsflis med også. Eller spikke da. Men med såpass kort blad så er det begrenset og tjukke stokker du kan kløyve. Det tjukke bladet gjør det også at kniven er kanskje mindre egnet til matlaging, der den kløyver kanskje heller enn den skjærer, selv om det er skarpheten her er lite å si på. Jeg tror faktisk ikke jeg opplevde noen skarpere kniv noen gang enn den kniven her. Som sagt, bladet er kanskje litt vel kort for kløyving, men det er kun F1X og F1 Pro altså, som feltkniven leverer i Elmax. Og noen større variantene som heter S1 og A1, henholdsvis Pro og XR da, er det kun COS og VG10 som brukes av stål. Så foreløpig i hvert fall så er det kun i den F1-utgaven som Elmax leveres nå. Jeg tror nok det at en S1X i Elmax hadde kanskje vært et bedre valg, med tanke på hvis vi bruker den som erstatter for øks da, og bruker den til kløyving og legg. Fordelen med et kniv med en kortere blad er at den er mindre veg nå. Så det er jo litt sånn avhengig av behovene dine. Håndtaket har også hål til å feste snor i, og stålet stikker ut her bak, slik som de er på F1 og F1 og F1 Pro, men det er mer avrundet. Det at det stikker ut bak gjør at du kan bruke den som hommer, du vil ikke da ødelegge skaftet i særlig grad. Eller så leveres F1 i en litt mer eksklusiv versjon med skaftplater i mikarta også. Der dekker platene hele stålet, slik at du har ikke den der bakutstikkende funksjonen som du har på denne her. Med forbehold at du ikke kan kløyve de tjukkeste stokkene da, og helst bruker øks til den slags, og at den ikke er så egnet til matlaging, for at den er så tjukk, så vil jeg si at dette er en kniv som du kan bruke til det meste til friluftsliv. Den tåler tøff bruk, og er rett og slett veldig skarp. Prismessig så ligger den i overkant av 2200 kroner, ca. 500 kroner billigere enn F1 Pro i Elmax. Den billigste varianten av F1 koster rundt 1500 kroner. Så det er en dyr kniv da, til å være en brukskniv, men den framstår som kvalitetsmessig solid, og for meg så vil jeg si at den gir valuta for pengene.